Jeg har en oppfordring til helseministeren, Ingvild Kjerkol. Få opp brukermedvirkning. Sett prioritert på brukermedvirkning, og da skal du se det går bra. Får du opp brukermedvirkning, så vil administrasjon i byen, lokalbyen, fungere bedre i og med at ansvaret ligger på kommunene. Ikke bare innenfor eldreomsorg og klinisk hjelp, men også innenfor psykiatri, og spesielt innenfor psykiatri. Der trenger man en oppgradering på brukermedvirkning, på systemnivå, men også på lokalt og tjenestenivå. Individnivå kan jeg dessverre ikke uttale meg om, men jeg ville tro at all den fokus på fagpersonell, fagfolk og administrasjon og politikere, det tar fokuset vekk fra brukermedvirkning på systemnivå.